Hjelp, hjelp, hjelp! Vi har en livløs person! Mini-bacheloren forteller at der bygger man litt opp til at man ser. Jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre, så det å liksom kunne komme hit og snakke med forskjellige folk som har liksom kompetanse om det her, var egentlig veldig greit. Det er ikke noe lenger ut i praksis. Det virker som at mange er veldig fornøyde og blir overrasket over aktiviteten vi har da. Det er jo gøy. Det er masse folk her, masse fine stands, så man får jo lært masse og sånn.